Time 16 og øvelse 16 av. På denne timen her så er det åttendeler og nye toslagsfigurer som dere har lært. Vi lærte fire i forrige time. Nå er det tre nye. Hvis du husker for forrige time så lærte jeg, eller viste jeg etterslag. Vel, det er eksempel to her. Åttendels note, unnskyld, åttendels pause, åttendels note. Åttendels pause, åttendels note. Etterslag. Den andre er pause på første slaget. Så kommer etterslagene. Og den tredje er du ser de samme tre figurene i slutten av forøvelsene. Så de tre forøvelsene i boka, siste takt i hver av dem, er disse tre figurene som da er omtalt for den timen her. Du vil også finne de figurene igjen i øvelse 16a. Jeg vil foreslå at du tar en liten titt og bare ser over hvor er det disse forskjellige er. Det kan være en bra trening å lære seg å kjenne igjen disse figurene. Jeg skal nå spille øvelse 16a med både gode spredtslag, god teknikk og lik lyd i begge hender og i det hele tatt. Så får vi se hvordan det går. Jeg teller opp i to fjerdedels takt, to takter. En, to og to og to og pause, pause. Etterslag, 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 etterslag. På to. Den satt vel i sikringsboksen, den. Nå er det opp til deg å lage din versjon. Finn ut av hvilket tempo som passer for deg, og ikke minst ta en titt på de ekstra figurtreningene som du finner på side 52-55 og på side 57. Det er smart å titte litt på det, øve litt på det, få det litt under huden, jobb med det. Lykke til!